Ja, Anette, dere har hatt noen hit bak dere her nå. Hvordan ligger dere an forløpig? Det har gått veldig bra forløpig. Jeg har ikke sett noen liste, men vi har fire førsteplasser og en andre plass, så vi veldig fornøyd. Dere går vel for seieren her nå, sånn som dere ligger an? Vi seiler så godt vi kan, og så tar vi ett race av gangen, og så får vi heller telle opp poengene i morgen ettermiddag. Inne på landet her, når dere var ute i stad, så var det noen som mente at måten du håndterer båten på, eller laget dere håndterer båten på, en fryd for øyet. Dere vet hva dere driver med ute der, et godt lag. Veldig hyggelig å høre. Vi har et kjempegodt lag, og vi har flere som har seilt seilsportligaen mange ganger, og også vært med å vinne seilsportligaen. Så vi har den rutinen ombord som trengs når det begynner å blåse litt også, så det gøy. Hvordan forholdet nå? Det begynt å blåse litt mer nå enn tidligere i dag? Ja, det blir litt mer utfordrende med opp og ned med genakkeren, og tenker at det skal bli veldig gøy. Hvordan det å seile midt inn i Oslo, tett inn på land i Bjørvika, synes du? Fantastisk! Det kjempebra. Og på Sønnavinden her så det jo helt gull. Rett på land, og vi fikk masse tilskuere, så det veldig, veldig hyggelig. Og en egen regatta for jenter, det ikke, det ganske kult egentlig. Veldig gøy. Det har vært dame-NM i mange år i Snipe, og gøy at vi kan få til noe i J70, og også at det blir dame-NM i J70 senere år. Så det kjempekult at KNS tar den jobben. Da får dere ha lykke til videre i dag. Tusen takk!